Hei og hjertelig velkommen til dagens dagsorden. Dagens tema er diverse variasjoner rundt klimagalskapen, og da er det jo selvsagt vår klimaekspert Kent Andersen som er min gjest. Velkommen, Kent. Takk for det. Atter en gang tilbake, så skal vi snakke om klima og energi og all denne stormannsgalskapen som pågår i samfunnet vårt. Det blir spennende. Så hva skal vi starte med i dag, da? Vi starter med disse batterifabrikkene, som jo er en dundrende suksess. Og det er jo nesten ikke tall på hvor mange tusenvis arbeidsplasser de... Ja, de har ikke skapt disse arbeidsplassene, nei, men de har lovt å skape dem. Og milliardene skal jo strømme inn, og politikerne er engasjerte og entusiastiske, og... Du skrev en sak om dette her for noen dager siden, hvor du nevner politikerne i Mo i Rana, da, som fortsatt drømmer om at Freyr skal lage en batterifabrikk der, men de har jo stikket til Inflation Reduction Act sponsinga bort i USA. Og denne batterifabrikken Giga Arctic, den blir det vel neppe noe av. Og du skriver at dette fremstår som ganske desperat i byen hvor lokalpolitikerne skapte Terra-skandalen i 2007. Det var jo en av innledningene til den såkalte finanskrisen. Det gjorde de. Så hvordan går det med disse batterifabrikkene, Kent? Nei, det går jo kjempebra ifølge batteriselgerne selv. Det er ikke måte på hvor nær de er å faktisk revolusjonere hele verden. Og de forsikrer jo fortsatt selv oppe i Mo i Rana, forsikrer dem at jo da, det blir batterifabrikk, må bare utsette litt, så dette kommer til å gå kjempebra. Fordi tross alt, dette er jo selgere. Vi har altså fire batterieventyr gående i Norge. Det er visst flere som har tenkt på dette, men det er i hvert fall fire som det er noe substans i. Og det er Giga Arctic i Mo i Rana, det er Morrow i Arendal, det er Elinor Batteries i Orkdal, og så er det Beyonder i Stavanger, som jeg alle sammen har skrevet litt om. Og det mest kjente her, det er jo Giga Arctic i Mo i Rana, hvor politikerne har brukt en halv milliard på å bygge ny flyplass, fordi det trengte man, og så har de brukt over en milliard kroner på å bygge nye skoler og barnehager til hordene av mennesker som skulle flytte til Mo i Rana, fordi det skulle jo bli 3500 arbeidsplasser og familier, og det ble jo en virkelig stor styrking av byen. Og det er vel kanskje ikke de samme politikerne som sitter som under Terra-skandalen, som jo var en spektakulær tabbe, men man fortsetter altså å gjøre de samme tabbene. Og nå, jeg skjønner jo det at å miste livsløgnen sin og miste alt man har satt seg på, det er jo ikke noe morsomt. Man prøver liksom å klamre seg til håpet, men jeg har sagt helt siden 2019 at det blir ingen batterier i Mo i Rana. Det har aldri vært meningen å lage noen batterier i Mo i Rana. Dette er en Ponzi-svindel. Hvor man rett og slett består av at man går til myndighetene og får støttepenger som skaper aksjeverdier, som igjen tiltrekker seg investorer som skaper større aksjeverdier, og så vokser altså denne boblen seg større og større uten at man egentlig lager noe av verdi, uten at man selger noe som helst. Og det er det mange innenfor klimagreiene som gjør. Det finnes oppfinnere i hver annenhver garasje nå som skal redde kloden og skal ha penger fra Enova. Og det er klart at når man får inn investorpenger, så får man råd til å betale lønninger, hente ut bonuser, ansette spinndoktorer og PR-folk og alt sammen, bygge nettsider og alt skal se kjempegrønt ut. Men igjen, før eller siden så møter man jo denne muren at ja, men hvor blir av batteriene? Og det blir ikke noe batteri. Så de har bygd masse, og det er mye styr, men det blir ikke noe batteri. Og nå har de altså flyktet til et sted hvor det altså blir flere subsidier, og jeg antar at de kommer til å fortsette med Ponzi-svindelen. Det er sånn, det vil jeg tro. Jeg tror personlig, uten at jeg kan bevise det, at det aldri har vært meningen å lage et eneste batteri. Det tror jeg ikke. Så ja, så det var Mo i Rana, men også i Arendal så skal jo det skal ikke bli måte på, det skal bli 2500 arbeidsplasser der også, for der holder Morrow til. Og det ble etablert i 2014 som så mange andre av disse, altså etablert når klimasaken begynte virkelig å ta av i 2015.
Så der har man etablert batterifabrikk i Arendal, og grunnstein ble nedlagt da i 2022, og det skal stå ferdig i 2026 med 2500 arbeidsplasser. Og den 30. august i 2021 så fikk altså Morrow 25 millioner kroner i støtte for Innovasjon Norge. Og i mai 2023 mottok selskapet 567 millioner kroner i konvertibelt lån fra sine fire aksjonærer. Så ja, det har strømmet med penger, så de har liksom råd, men plutselig nok så er det ikke nok. Tro det eller ei, det er ikke nok. Så de har altså signalisert at det er vel... De trenger skattepenger for å virkeliggjøre da Støres ambisjoner. Fordi altså, det er jo ikke, batteriene er jo ikke etterspurt av norske forbrukere. De er etterspurt av politikere. Det er jo de som vil ha disse batterifabrikkene. Uten at noen kan forklare hvordan Norge egentlig kan konkurrere med internasjonale batterifabrikker som har holdt på med utvikling i 30 år og har know-how, og de har ressursene, og de har bakgrunnen, og de har kundene og alt sammen. Så hele det norske batterieventyret har jo ikke noe fundament, egentlig. Men Morrow, de trenger i hvert fall spesialbehandling, og i et budsjettforlik mellom SV og regjeringspartiene er det derfor satt av en ramme for høyrisikolån på 5 milliarder kroner. Det grønne selskaper i akutt pengenød, og Morrow vil antageligvis da få 1,5 milliarder av disse, så de kan fortsette. Så, så nå blir det batterier. Jeg tror ikke det. Bare for å forklare, for hvis det er noen som ikke forstår begrepet Ponzi scheme, så kan vi vel egentlig oversette det til et slags pyramidespill, Kent. Er ikke det, det er en grei oversettelse? Det er et pyramidespill, rett og slett, hvor man går inn og sier at nå blir det store verdier, og kaster på så fort du kan, fordi da tjener du masse penger. Og så dytter man penger oppover i systemet i en pyramide, og til slutt så står de på toppen, de blir veldig rike, og de som står på bånd, de taper alt. Det er et pyramidespill. Og det samme skjer da med aksjer, når dette skjer med aksjer. Verdiløse aksjer, som da lages en sånn aksjeboble, så kalles det altså en Ponzi-svindel, fordi man aldri egentlig har tenkt å lage noe av verdi. Det eneste verdien man egentlig lager, det er aksjeverdier. Og så kan man kaste seg av og ta ut bonuser og kaste seg av og selge alle aksjene sine før det kollapser. Så vi har sett med mange, mange av disse løsningene som skal lages, ikke minst Nikola lastebiler, som også var en historie for seg. Så der er det null batterier der også, og så er det Elinor Batteris i Orkdal, som skal også bygges i flere faser, det skal selvfølgelig koste 30 milliarder kroner. Og de skal imidlertid ta en investeringsbeslutning på slutten av 2024. Så det er ikke gjort ennå. Så det er planlagt produksjon av 10 gigawatt timer batterier i løpet av 2027 og omsetning på 10 milliarder kroner. Og det skal gi 700 arbeidsplasser til å begynne med, og 1500 på sikt, så det er jo liksom ikke måte på. Og de har vist frem en battericelle, altså, utviklet av Sintef. Men jeg har snakket litt da med Fredrik Lonke i selskapet. Jeg sendte mail til han og spurte hva slags batterier er dette egentlig, for det finnes det ikke noe av, og noe sånn voldsomt nyvinning de har kommet opp med. Det er altså et litium-jernfosfat-batteri, en LPF, hvor også for materialer til batterisiden i utgangspunktet skal hentes fra Europa. Målet er imidlertid innen rett relativt kort tid å hente det fra Europa, men foreløpig må det komme langveis fra, så vi vet jo alle hva det betyr. Det vil ta noe tid å rigge verdikjeden, sier han, og det kan jeg tro på. Men det er andre skjær i sjøen der, og det er jo selvfølgelig at det er kraftmangel, og det er bygging i myrlandskap av en sånn der 6000 mål svær næringspark. De kaller alltid park, vindkraftpark og næringspark, og så skal rive verk alt som er av natur og lage en grushaug, så kalles det park. Så for denne fabrikken, den skal etableres på Eiktyr, som er under utvikling der, Orkanger, for å bygge fabrikken, så må det også ny industripark til. Og så øker jo da selvfølgelig motstanden, og ingenting er egentlig vedtatt. Og bak dette selskapet, så står i Elinor, så står altså bak industriparken som skal bygges, så står jo Norsk Industriutvikling.
som er et selskap som er eid av investeringsselskapet Valinor. Og hvem er Valinor? Vel, det er også selskapet som eier Elinor batterier, selvfølgelig. Og det er et sånt grønt investeringsselskap med flere titalls prosjekter og selskaper under sine vinger og satser bare på grønne utviklinger. Så de er avhengig av subsidier og særbehandling og goodwill. Og igjen, antall batterier solgt over markedet, det er null der også. Så da står vi igjen med Beyonder i Stavanger. Nei. Og det skiller seg litt grann, dette batteriselskapet skiller seg litt grann. Det er et litt sånn mystisk selskap, fordi det skiller seg litt grann, fordi de har faktisk patenter. Tror det eller nei? De har patenter, jeg har vært inne på patentstyret og sjekket. De har en rekke patenter for en ny type batteri, de kaller Beyonder Be Powered. Det heter jo alltid noe, ikke sant? Og hvor de planen er da, og dette er jo fulljubel, for de skal altså eliminere kobolt, nikkel og grafitt fra batterisammensetning og erstatte det med karbon fra flis. Ja da, fra sagflis. Og grønnere enn det blir jo ikke, så politikerne er jo helt i fisten. Den ble etablert i 2016, og Be-Powered batteri ble lansert 30. oktober 2023. Og rett før det, og Beyonder, de har altså sikret seg 125 millioner kroner da, i nye investeringer, sånn at de kan fortsette da. Og investorene er Arendals Fossekompani, Equinor Ventures, DSB Erik Møst. Og målet er å utvikle en helautomatisk pilotlinje først, akkurat som oppe i Mo i Rana. Først må vi lage en pilotlinje for å se om vi kan lage batterier. Ja. Og så skulle jo da denne fullskalafabrikken, som etter hva jeg forstår skulle ligge seg Tysvær, den skulle stå ferdig i 2024, men det er et skjær i sjøen. Tror det lei. Og det er at nå ser Beyonder seg mot Asia i stedet, og siden de har et batteri som skal produseres, så har de altså opprettet produksjonskapasitet. De har sikret seg produksjonskapasitet for dette batteriet ved to store fabrikker i Asia. En i Kina, en i Taiwan. Så da spørs det vel at det blir noen batterier der på Norge. Så altså, de har på en måte flyktet til utlandet etter hva jeg kan se da, men de har altså faktisk et produkt i motsetning til de andre. Så de har faktisk utviklet noe nytt. Så ja, der har vi det. Ja, de sikrer seg jo på en måte godt da, når de etablerer seg både i Taiwan og i Kina, kan man si. Jeg kan til å tenke på Mo i Rana, ikke sant? De har jo en historie, og jeg bare ville nevne det på slutten her, at når jeg var guttunge, så var jeg interessert i økonomi, og så leste jeg Kapital. Ja, og da var det jo jernverket i Mo i Rana som var det store, og da var det, husker jeg, Hegnar skrev uke ut og uke inn om at, at det var mye mer lønnsomt å lage en bananfabrikk i et dinghus på Mo i Rana enn å drive videre. Og det hadde han faktisk rett i, altså regnestykket hans made sense, liksom. Det gjorde det. Altså, Norge har jo blitt, man skal jo være klar over at Norge har blitt systematisk avindustrialisert siden midten av 80-tallet. Okay? Av globalistene, de samme globalistene som nå skal lage grønt industriløft. De skal reindustrialisere Norge. Og en av de mest utskjelte tingene der, det var jo jernverket i Mo i Rana, som gjorde dundrende underskudd og var egentlig bedre å opprette et NAV-kontor, men det er jo greit å ha folk i jobb. Og det morsomme nå, det er jo etter å ha fjernet absolutt alle hjørnesteinsbedrifter i hele Norge, både innenfor konfeksjon og skifabrikker og sykkelfabrikker og gummivarefabrikker, og Gud vet hva de ikke drev å lage det her i Norge før, så, og opprettet NAV-kontor i stedet, så skal vi nå, dette har jo blitt rasert av globalister, men nå skal de altså reindustrialisere med samme systemet som holdt jernverket i gang. Og du vet, det er nesten så du ikke får huet rundt det, vet du. Det er så frekt. Det er så meningsløst. Altså. Og ingen presse griper tak i det, kanskje foruten om altså, Hegnar og noen av disse folk som fortsatt kan regne. Da. Så det er nesten ikke til å fatte. Så ja. Ja, vi skal la batterifabrikkene hvile. De hviler vel egentlig allerede siden de ikke produserer et eneste batteri. Men vi skal gå videre til et gigantisk prosjekt som ble lansert nylig, hvor 460 norske store bedrifter har gått sammen for å lansere, og de har jo sånne fine navn, ikke sant? Så de kaller det Blått kvantesprang. Ja.
Og her er det jo alle de riktige orda som er inne, ikke sant? Det er gode klimaløsninger, det er bærekraft, og så han Tor Arnesen, som er en av talspersonene fra Energy Transition Norway, han sier at vi er Tinder for bedrifter. Vi sørger for at bedrifter, store og små, møter og dater hverandre. Jeg leste en morsom kommentar i kommentarfeltet. Han brukte litt styggere ord enn jeg tør å bruke på TV, da, men jeg, basically så sa han, er det meningen at disse folka skal ha sex med hverandre? Og da tenkte jeg med en gang at noe sex blir det, men altså det som disse gutta her får utløsning av, det er statlige subsidier. Og her er det jo alle mulige ting. Altså det er en havsatsning, hvor det er havvind, det er karbonfangst og lagring, og det er mineraler som EU sier nei til, og så videre og så videre. Chris, nei, Kent, dette her er jo helt galskap, er det ikke det? Ikke hvis du har tenkt å tjene masse penger på svindelen du holder på med, så er det jo veldig logisk. Altså det er det som er så plagsomt med det grønne skiftet. Det virker jo helt koko. Men hvis du begynner å se på tallene som de initiativtakerne sitter igjen med, av lønninger og bonuser og utbetalinger og alt mulig rart, så er det jo genialt. Altså jeg mener, jeg snakket jo om dette på et lokallag i går, og man skal være klar over at det grønne skiftet er jo en bobleøkonomi. Og bobleøkonomier, det skapes når man lager for høye forventninger til aksjer som egentlig er verdiløse. Og dette er jo kjent fra børskrakket i 1929, og det er kjent fra det store krakket i 1987. Det var jo jappetiden gikk nedom og hjem for oss som var med på det. Og så var det selvfølgelig da i år 2000 så kom jo dotcom-krasjet, hvor det var masse firmaer som aldri betalte lønn til folk, i stedet fikk de aksjer. Det var jo strålende. Og så kom jo da altså den store finanskrisen i 2008. Og altså felles for alle disse boblene, det er jo at man har kapitalkrefter som egentlig får fri tilgang på en pengekilde, og bruker den til å jekke opp aksjeverdier og forventninger til aksjer. Og så vokser det seg større og større og større og større, og til slutt så kollapser det. Og i 2008 så var jo dette bygget på, det var jo bygget på folks sparepenger, pensjoner, boligdrømmer, boliglån, jobber og arbeid. Altså, så det var bygd, så finanskrisen og den boblen som var der, var jo bygget på folks private penger. Men problemet med den pengekilden er at den går tom. Og når den pengekilden går tom, så kollapser jo selvfølgelig da bobla. Og så står jo man igjen med aksjer som er null verdt, og ingen produkter og en kollaps. Og det er denne kollapsen som ikke egentlig rammet Norge så fryktelig hardt. Den rammet USA grusomt hardt. Og det er jo grunnen til at Trump i dag er et fenomen. Fordi det var jo ingen som ble arrestert, og ingen som ble puttet i fengsel. Ingen ble satt på tiltalebenken, og alle lo hele veien til kriminalen, og de lærte de mye av. Men denne klimaboblen, der har man også fått en ny pengekilde, som er enda bedre, og det er altså offentlige penger. Fordi staten sier, vi kan ikke bygge klimaløsningene, det må det private næringslivet gjøre. Private næringslivet sier, det kan vi gjøre, men siden det haster så fælt, så må staten stille opp med risikoavlastning. Så de klør hverandre på ryggen og gir hverandre penger, og så pumper de altså opp aksjeverdier på egne ting som er fullstendig verdiløst. Sånn som batterifabrikker og vindkraft og hydrogenfabrikker og hurra meg rundt og alt de skal drive og lage av disse klimaløsningene, ikke minst karbonlagring. Men det er klart at alle som sitter i næringslivet, de ser jo muligheten her. De gjør jo det. Og det er derfor 460 av Norges største bedrifter, Equinor inkludert, hvor det sitter tallhoder som ikke er interessert i grønt i det hele tatt, og driter fullstendig i både natur og miljø, og klima ikke minst. De tenker bare på profitt og aksjeverdier. Og det er derfor de går sammen, 460 av Norges største bedrifter. Så en ny supersatsing. Så det var ikke nok med at vi fikk liksom grønt industriløft, eller 1-0, og fikk til og med grønt industriløft 2-0, hvor
hvor de har altså lovet bort 15 milliarder skattekroner til vindkraftnæringen og andre satsinger. Men nå kommer altså da blått kvantesprang. Og hvor mye minner dette oss om Maos store sprang forover? Rekk opp hånda, den som kan historietimen. Hva sier du? Jo, det er så morsomt, fordi at det er sånn tenk på et tallopplegg. Jeg har lest meg gjennom hele prospektet, som er fancy utformet på sånn PowerPoint-presentasjon. Masse piler og grafer som peker sånn, oppover. Ja, de skal ut, jeg skal bare lese hovedpunkten her, for dette, det er ganske interessant. De skal utvikle en verdensledende havbasert verdikjede i Norge. De skal altså skape en ny verdikjede. Ja, så er det å redusere klimagassutslipp og utvikle rimelig og fornybar energi. Og så drive Norge mot toppen av det grønne skiftet. Og så masse sånne der ord med systematisk og nasjonalt samarbeid, og her lukter man jo med en gang at det betyr offentlige subsidier. Og så er det, målet er så hårete at det er nesten ikke til å tro, for det skal bli det største industrielle løftet i Norge siden Gerhardsen proklamerte Norges suverenitet over kontinentalsokkel i 1963. Yes. Og så med litt liten skrift litt lenger ned, ja, og så må staten ta halvparten av utgiftene. Ja, altså det er bare sånn det fungerer. Altså skattebetalerne. Ja, dette er også en ponzi-svindel, bare at den blir enda større. Fordi du kan ikke utvikle en verdensledende havbasert verdikjede. Det finnes ingen verdikjede i havvind. Den verdikjeden har kollapset for lengst. Havvind, det har gått nedenom og hjem i Danmark, i Tyskland, i England, og tallene er helt katastrofale. Og i Norge så skal man i tillegg bygge da flytende havvind, som er enda dyrere og har dårligere kalkyler, så det finnes ikke noe verdikjede i dette. Altså, i utgangspunktet finnes det ikke noe verdikjede når staten må stille opp med halvparten av pengene i subsidier. Hvor er verdiene enda? Finnes ikke noe verdikjede. Den verdikjeden finnes bare for de 460 bedriftene som har lyst på subsidier. De skal redusere klimagassutslipp og utvikle rimelig og fornybar energi, ja. Men dessverre så er ikke vindkraft, det er altså ikke rimelig. Og det er ikke fornybart heller. Vindmøller, det er industrimaskiner. Dårlige, kortlivede, tungindustrimaskiner som forbruker enorme mengder ressurser og varer veldig, veldig kort. Og så må alt bygges på nytt igjen. Og det går ikke an engang å resirkulere mye av disse vindmøllene. Sånn at det har ikke noe med fornybart å gjøre, og rimelig kommer det altså aldri til å være, fordi vindkraft er helt avhengig av en strømpris på minst 3 kroner i kilowattimen. Det er helt overbevist om, sannsynligvis mye mer. Når du setter det på havet, så vil jeg tippe det kommer opp i 6 kroner i kilowattimen for at det skal virkelig gå rundt ordentlig etter normal kalkyle og økonomiske regler. Og skal de drive Norge mot toppen av det grønne skiftet? Ja, men der er vi alt. Fordi det finnes ikke noe land i verden som bruker så mye tid og penger på det grønt som Norge. Norge er fullstendig infiltrert av klimapolitikk, slik Sverige er fullstendig infiltrert av gjennomsyret av innvandringspolitikk. Så det går ikke an egentlig å komme noe verre. Og det er allerede et systematisk nasjonalt samarbeid på tvers av miljøer. Og disse miljøene, det består i veldig stor grad av politikere og næringsliv, hvor næringslivet trenger penger, og politikerne gir dem penger, og disse møtes på Arendalsuka. Du kan ikke lenger se hvem som er hvem av dem. Du kan ikke det. Så gjennom korrupt har det blitt. Dette offentlig-privat samarbeid har blitt det offentlig-privat samleie, rett og slett. Det har det blitt. Sånn at det finnes ikke noe, hva skal vi si, hvis du bruker normale kalkyler og normale regler innenfor næringsliv og kapitalisme, så har jo ikke dette noe med kapitalisme å gjøre. Dette er svindel, ikke noe annet. Og det blir det største industrielle løftet siden regjeringen Gerhardsen, eller rett og slett siden Støre proklamerte sitt grønt industriløft, fordi nå kommer det jo sånne store kvantesprang, femårsplaner, det store spranget fremover og politiske vedtak om at verden skal bli grønn og dette skal lønne seg voldsomt. Og vi vet jo, altså dette er sosialisme, det er ingenting annet, dette er planøkonomi, og det er det det er. Og det er planøkonomi fra DDR og fra Sovjetunionen, det er alt det er. Hvor rett og slett staten bestemmer hva som skal bygges,
og staten betaler for det. Og sånn ender vi opp med batteritrabanter og industri som ikke lønner seg. Det er en kjempeskummelt, og det ser ikke ut å stoppe nettopp, fordi dette er en bobleøkonomi, og her kaster 460 store bedrifter seg på for å holde den bobleøkonomien oppblåst så lenge som mulig, fordi igjen pengekilden til denne bobleøkonomien er endeløs, sånn at man kan egentlig holde på i all evighet og tjene så mye penger man vil. Men for samfunnet generelt så er jo dette en katastrofe jo lenger det går. Det er det jo. Fordi vindkraft kan ikke lage overskudd av strøm. Det lager strømmangel, rett og slett. Jeg har merket meg at Ståle Kyllingstad, han er jo eier og grunnlegger av IKM og en oljeentreprenør egentlig, som har tjent seg styrtrik på fornuftig industri. Han er jo med i dette her, men selv han klarer jo ikke å hevde at dette her ikke er uten risiko, så han svarer ganske ærlig da på det, at det er ikke sikkert at PowerPoint-presentasjonen er virkeligheten. Ja, men det er nok en gang jeg tenker på et tall. De sier det at havvind skal bli halvparten så dyrt som i dag. Og da, selv Aftenbladet, Stavanger Aftenblad, er ganske gode på disse temaene her da. Det skal de ha ære for. De sier det at, men hvordan kan de påstå at havvind skal bli halvparten så dyrt å bygge når de ikke har noen innflytelse på de tingene som driver kostnaden, altså råvarene og logistikken og materialene og alt mulig sånn. Det er bare rent sludder. Fordi som alle vet, ja. Altså når man øker etterspørsel etter råvarer, hva skjer med prisene da? Da går de oppover. Det er jo det som har skjedd. Det er jo det som har felt havvinden i England og gjort alle havvindprosjektene ulønnsomme verden rundt. Fordi kostnadene øker så voldsomt. Og så begynner jo politikerne også å bli nervøse, fordi hvor mye skattepenger skal du egentlig gi bort? Fordi det er klart at du ender jo opp med at ok, når du bruker 15 milliarder kroner på klimatiltak, så blir det 15 milliarder mindre til pensjoner, til helsevesen, til politi, til asfaltering av gater, til å opprettholde samfunnet og velferdssamfunnet. Altså dette er helt meningsløst. Man sier at nei, man kan ikke holde svake grupper opp mot hverandre, sier man veldig ofte når man diskuterer økonomi i politiske kretser. Men politikk handler ikke om noe annet enn å prioritere, enn å holde svake grupper opp mot hverandre. Det er det politikk er. I prinsippet. Sånn at hele argumentet er meningsløst. Hvis du bruker 1000 kroner der, så må du bruke 1000 kroner mindre der. Det vil si, bortsett fra hvis du er en oljenasjon, og det er jo grunnen til at dette kan fortsette, er jo at man soper inn så mye penger fra norsk petroleumsektor, at man kan egentlig sløse så mye man vil og gjøre alle rike. I hvert fall alle som teller. Yes. Vi skal komme tilbake til det med politikere og reaksjoner og sånn. Jeg ville bare avslutte denne delen av sendingen med å si at det å sammenligne havvindprosjektet for eksempel med oljeeventyret, da ignorerer man fullstendig at når Norge fant olje, så var det allerede en lenge eksisterende og veldig lønnsom næring som hadde ekspertise på å bedrive oljevirksomhet, og i Norge så var det jo særlig amerikanerne som bidro til dette. Det var jo stort sett de som styrte de første prosjektene i starten. Det var det, og det mange ikke vet, det er jo det at når oljeeventyret, så ble jo amerikanerne invitert, fordi vi hadde ikke noe oljesektor. Vi visste jo ikke så veldig mye om dette. Og amerikanerne ble invitert, men de fikk klar beskjed fra departementet og politikerne som styrte Norge i den tiden, at staten kommer ikke til å betale dere en krone. Dette er på deres regning og deres risiko. Og da Philips sto igjen som den eneste oljebåreren på norsk sektor, fordi alle andre hadde gitt opp, ingen hadde funnet noe olje, det var bare spor og ingenting, Philips til departementet og sa «Åleit, vi har to brønner igjen kontraktfestet å bore». Det vil vi ikke gjøre. Ellers så trenger vi litt statlige penger for å gjøre det, for dette er dyrt, og dette nytter ikke, vi finner ikke olje. Og da sa rett og slett departementet, nei, vi har en kontrakt, bor i vei. Det er ikke vårt problem at dere taper penger. Sett i gang, bor i vei.
Sånn fungerte politikken på den tiden. Sånn fungerte økonomisk politikk, og ikke med de hønsehuene som styrte. Og det som skjedde da var jo at Philips da begynte å bore disse siste to hullene. De hadde egentlig gitt opp og pakket sammen det meste, og så traff de altså Ekofisk-feltet. Så ja, det var i siste øyeblikk. Og hadde de ikke gjort det, så hadde antageligvis ingen oljesektor i Norge oppstått. Det er mye som tyder på det, fordi da hadde ingen giddet å bore noe mer etter olje der ute, fordi det er jo dyrt. Sånn at, og det tror jeg kanskje hadde vært en velsignelse for Norge, fordi da måtte vi faktisk hatt politikere som drev med ekte økonomi, og ikke med selvutviklingsprosjekter og tull og tøys og finne på prosjekter. Så ja. Vi skal snakke litt om at det er enkelt som begynner å reagere på det grønne skiftet og det som dette vil medføre for oss vanlige borgere, men først skal vi se et lite klipp. Ja. Hei! Vi i Dokument er glade for at du leser oss hver dag, lytter til Dokument Radio og ser på Dokk TV. Redaksjonen produserer døgnet rundt og trenger både abonnement og donasjoner. Dokument er unikt i Norge. Vi er det eneste virkelig konservative mediehuset. Støtt oss på VIPS nummer 638941. Det Kent sa, VIPS nummer 638941. 638941. Eller bli abonnent. Er du lokallagsmedlem? Ikke det? Nei, da har du muligheten å melde deg inn. Velkommen til oss. Ja, det har nylig vært nok et møte i EU-parlamentet, da. Det er det jo hele tiden. Ja. Og der møtte den belgiske sentralbanksjefen opp for å holde en tale. Han heter Pierre Wunsch. Og han sier altså til EU-parlamentet følgende. Vi skal se et lite klipp. Ja. Energy's ahead. So, let me try to illustrate briefly these considerations with climate policies. Only a small minority in Europe lives in denial of the need to act. So that's not the problem. And actually, I believe that Europe got it right. Its strategy is, in my view, more credible than the US IRA, which is incredibly costly and detrimental to US trade partners. And after all, as John Asler from the University of Stockholm likes to repeat, if the problem is overfishing, subsidizing chicken will not make it. So where do I see issues in Europe? First, and I would say as usual in Europe, the debate has been largely framed as one of finding a lot of money while at the same time reassuring citizens and voters that it will not cost much. The emphasis on finding money is actually misplaced. It is a matter of spending priorities for the public as well as for the private sector. A combination of adequate regulations, adequate meaning credible and predictable, and carbon pricing should shape everyone's incentives to achieve our climate ambition. And to a large extent, that's what the Fit for 55 is doing. Second, I think we could and should rethink the official communication around the climate transition. We should be more candid. Specifically, don't lure people into thinking that greening carries positive opportunities that could augment GDP and create millions of well-paid jobs. As a macroeconomist, it is my job to tell you that the climate transition is a negative supply shock that will reduce our growth potential. So you heard me. This transition is not going to make us collectively richer. To be sure, there will be winners, but also many losers. And we should say it because if public authorities are caught living in denial, they will lose their most precious asset, which is credibility. Without credibility, the first concrete signs of emerging problems will encourage popular anger and protest. Just look at farmers.
Admitting what I just said then forces us to answer two difficult questions. How much would it cost and who will pay? In providing answer, we must be clear on the uncertainties surrounding our estimates. Ja, han pakker jo litt inn da, og klima må vi ha, vi må løse det, og ja, fit for 55 og så videre. Men han sier jo egentlig basically at vi må forberede europæere på at de blir fattigere, og ja, noen vil tjene på det, men det er jo altså da de styrtrike, sant? Så basically så sier han jo egentlig klart ut at politikerne må innrømme at dette klimahysteriet vil føre til negativ økonomisk vekst og fattigdom. Og det er det jo ingen som gjør. Nei, altså dette er litt interessant, fordi det begynner å slå sprekker nå, denne klimapolitikken. Det begynner å slå noen sprekker. Det har vi sett her i Norge også, mellom Ola Borten Moe, som plutselig går ut og sier at nei, det grønne skiftet er galskap. Og likevel så velte han å gå inn i regjeringen og føre politikken som han selv mener er galskap, og det kan man jo si en hel del om, så jeg skal skrive en artikkel om det. Men det er interessant at klimaindustrien og deres hva skal vi si, medløpere begynner å flakke med øynene. Det er det. Altså, når han sier at noen få ikke tror på klimaendringer og klimakrisen, så er ikke det sant. Omtrent halvparten av norske befolkningen tror ikke noe på denne menneskeskapte klimakrisen. Og det er nesten helt ufattelig, for Norge er et av de aller, aller mest propagandautsatte landene, så alle ære til nordmenn for det. Og klimaskepsisen øker selvfølgelig i hele Europa, til tross for at man har farget alle værkartene knallrøde og sier at hver eneste lille skogbrann og gressbrann og varm sommerdag er bevis på og tegn på klimakatastrofe. Så man reiser rundt og verden rundt og finner disse katastrofene som er nyttige, som et sånt tegn på at nå er verden i ferd med å gå under. Men Det skjer jo ikke, og folk har jo hørt dette nå i 30 år, og det er klart at voksne folk begynner å si unnskyld meg, men ok, hvor lenge skal dere holde på å si dette, når blir det tydelig? Løvsprett i Norge var rundt den 10. mai i 1924, og det er fortsatt løvsprett i mai, rundt den 10. mai nå i 2024, sånn at disse voldsomme, store og raske endringene, de ser vi lite til, og det er jo det som skaper klimaskepsisen, for det er ikke noe sammenheng mellom hva politikerne sier og hva folk faktisk opplever der de har bodd mange år på samme sted. Og det andre, det er jo selvfølgelig at det ingen av disse klimapolitikerne tør å si ennå, det er jo sannheten, det er at disse klimatiltakene kommer ikke til å virke. Altså, du kan bygge så mye vindmøller og så mye hydrogen og så mye, det kommer altså ikke til å fungere. Det er ikke teknisk, økonomisk, praktisk eller fysisk mulig. Det er science fiction det man driver med. Og ingen har egentlig stilt det spørsmålet. Altså, ja, men er dette mulig liksom? Er det en grønne skifte, denne overgangen fra fossil energi til elektrisk energi fra vind og sol? Er det overhovedet matematisk mulig? Og svaret på det er nei, det er det ikke. Men man har ikke engang prøvd et lite prøveprosjekt. Man har ikke liksom satt en øy eller Danmark eller noe sånt og sagt vi klipper av all olje og all sett, og så tester vi det ut i et land eller på en øy i over 5 år og ser hvordan dette går. Det har man aldri gjort. I stedet for så skal man gjøre dette i hele Europa på en gang i ekspressfart. Og det er klart at det er faren ved det, den er jo helt åpenbar, og det er jo det disse politikerne nå begynner å se, at dette her kommer til å ødelegge velferdssamfunnet, og det er ikke politikerne bekymret for. Det de er bekymret for, det er at velgerne nå blir mer og mer rasende, protesterer mer og mer, og så mister politikerne taburetten sin og makten sin. Det er det eneste politikere er redd for. De er ikke redd for klimakrisa, de er ikke redd for protester, de er ikke redd for å ødelegge eller sløse bort alle pengene eller ødelegge velferdssamfunnet de skal styre. Det er de ikke redd for. Men de er redd for å miste makta si. Det er de. Det er krisa. Der er krisen. Det er klimakrisen. Og da må man begynne å tilpasse seg, begynne å sukre denne pillen sånn at man kan fremstå som den store redningsmannen og få mer stemmer og beholde da makt og penger og prestisje som da klimasaken handler om. Så det er interessant at det sprekker opp. Ja, vi har jo opplevd
Også den tyske riksrevisjonen, det har jo du skrevet i hvert fall et par saker om, og jeg tror jeg skrev den saken om den tredje gangen hvor riksrevisjonen i Tyskland, for i Tyskland har de fortsatt institusjoner som ikke er helt lamma av galskap. Ja. Og det er på en måte håpet til Tyskland da. Og tyske riksrevisjonen, de gikk jo rett og slett ut og slakta det der energivendeprosjektet til Merkel tre ganger på rad. Tre ganger. Så det er jo noe håp. Ja, og jeg skrev også en artikkel om en som var fra Telegraph, jeg husker ikke navnet på forfatteren, og han bare gjorde et lite tankeeksperiment da, ut fra det der Just Stop Oil og alle disse gærningene. Hva skjer hvis vi stopper oljeproduksjonen i morgen? Og han anslo at 6 milliarder mennesker ville dø i løpet av det første året. Ja. Så det er de folka som vi liksom skal ha respekt for. De som ønsker et tap av menneskeliv som er 1000 ganger så stort som Holocaust. Ja, altså, det er jo en klassiker det der, fordi matematikk, du kan ikke diskutere med det. 2 + 2 = 4, og det er derfor det grønne skiftet og klimapolitikken aldri handler om matematikk. Det handler om store vyer og voldsomme visjoner og hårete mål, og det handler om PowerPoint-presentasjoner med mye piler og grafer som peker oppover. Men når du kommer ned til å liksom brekke ned dette her til tall, så får du ingenting, fordi tallene går ikke opp. Og Tysk Riksrevisjon har jo som sagt slakta dette her og sagt at dette er rett og slett ikke lønnsomt. Det er ikke, altså, det man investerer, det får man ikke igjen, sånn at det er sløseri. Og det virker ikke. Og jeg prøvde å ta kontakt med norske riksrevisjonen og spørre hvorfor gjør ikke dere det samme? Og etter diverse telefoner og meldinger og ditt og datt, så fant de ut at nei, dessverre, de kunne ikke motta mail fra meg. Det var jo litt pussig, så kanskje vi burde... Jeg vet ikke hvorfor. Men altså, verken Riksrevisjonen har gjort noen vurdering av pengebruken i Norge. Jeg har skrevet om Finansdepartementet, som ikke har noen beregninger på hva det grønne skiftet vil koste fram til 2050. Det har de ikke gjort, og det kommer de ikke til å gjøre. De er ikke interessert. Og jeg har snakket selvfølgelig da også med Direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap, og de har ikke gjort noen sikkerhetsvurdering eller samfunnsberedskapsvurdering av det grønne skiftet som pågår for fullt. Selv om faren ved å innføre, altså faren ved å ta fra Norge billig strøm og billig drivstoff, og erstatte det med høyeksplosivt hydrogen og supergiftig ammoniakk og batterier som kan eksplodere og brenne friskt, der legger samfunnssikkerheten åpenbart i fare. Men nei, de hadde ingen kommentar, de ville ikke snakke om det. Så alle kontrollapparater i Norge er passivisert, også pressen, så det går som det går. Men altså, som sagt, klimapolitikken, altså klimaboblen, det er et psykologisk fenomen, et politisk psykologisk fenomen. Det har ingenting med vitenskap eller matte å gjøre, og klimaløsningene, som er en helt annen sak, de virker ikke. Det er ikke teknisk mulig det man prøver å få til. Sånn at, men du, verden så lønnsomt der. Det er så lønnsomt at det er nesten ikke til å tro, i hvert fall for noen få. Og det er jo det som er veldig sånn betegnende ved klimasaken, som man egentlig kan sette... Det er to ting som jeg synes er viktige med klimasaken å sette fokus på. Det ene er at det er alltid negativt. Det er utelukkende negativt, altså varmere vær og litt mer plantenæring i lufta. Det er altså... totalt katastrofalt. Ensidig totalt katastrofalt for hele menneskeheten. Det finnes aldri en positiv fnugg av noe som helst som liksom kan lede oss i bedre retning eller være positivt for menneskeheten. Og det viser egentlig at dette er propaganda. Fordi sånn er virkeligheten aldri. Det finnes alltid gode og dårlige sider ved ting. Uansett hva du driver med, så finnes det positive og negative sider. Og det andre, det er selvfølgelig hvor denne katastrofen som liksom lumer der ute, som er en naturkatastrofe, akkurat som jordskjelv eller orkaner eller vulkanutbrudd, den er altså ubegripelig lønnsom. Hæ? Og kan du huske noe annet naturkatastrofe som er så ubegripelig lønnsom? Jeg mener, du får en tsunami eller et vulkanutbrudd, og så skal liksom hele samfunnet, yes, dette er den nye olje. Nei. Katastrofer er faktisk negative, og de koster penger. Og det er jo det politikeren her sier, det er det han innrømmer, og det er jo det også Ola Borten Moe nå begynner å si. Så det slår litt sprekker dette her, det er interessant. Det er noen katastrofer som er lønnsomme for enkelte da. Krig er jo et godt eksempel, Kent.
Og så, men ikke sant, for samfunnet som helhet, så allerede i 2019 så skrev jo European Environmental Bureau en rapport som sa at det var umulig å kombinere økonomisk vekst med lavere utslipp av CO2. Men den ble bare puttet i en skuff, tydeligvis. Ja. Sånn er det. Og dessuten en annen ting som er helt klassisk med det der klimahysteriet, det er at hver gang det dør en greker på 85 år når det er varmt, ikke sant, på sommeren, så er det fullt hysteri i alle aviser. Ja. Men det er ingen som nevner at det dør, jeg tror det er rundt 9 ganger så mange mennesker som dør av kulde hvert eneste år. Ja. Det er ikke så farlig. Nei, fordi fakta, altså, de frøs jo bare ihjel. Altså, som sagt, klimasaken har ingenting med fakta eller vitenskap å gjøre. Det bare ser sånn ut på overflaten. Altså, man utnytter og misbruker vitenskap og fakta for å holde dette massehysteriet gående, denne gruppetenkingen. Men i virkeligheten så er det altså bare en mulighet for opportunister å tjene massevis av makt, penger og prestisje. Og nesten alt som skjer i samfunnet, det handler om makt, penger og prestisje, eller alle tre på en gang. Sånn at, ja. Jeg har holdt på en stund nå, så ja. Jeg tenkte at dette var en fin avslutning. Og vi får bruke det som dagens håp, da, at det kommer reaksjoner. Vi viste jo til han belgiske sentralbanksjefen. Selv om han var litt forsiktig i talen sin, så er det jo, han sier jo tydelige ting, og sammen med Ola Borten Moe. Og dette skjer også i andre land rundt omkring, at stadig... Det er helt uunngåelig, fordi altså, dette man prøver å få til, det virker ikke. Det har ikke, altså, man prøver å få en gris til å fly, som jeg pleier å si, og man har kastet grisen opp så høyt man bare kan og si se den flyr, men den gjør altså ikke det. Så flere politikere blir nødt til å innrømme dette før eller siden, for dette kommer ikke til å fungere. Det er rett og slett ikke matematisk og teknisk mulig, det man prøver å få til. Nei, vårt hovedproblem i Norge er jo det at vi har det der gigantiske oljefondet, så de kan holde på mye lenger enn andre land, da. For at andre land, de har ikke råd til å holde på med denne galskapen så lenge. Nei. Vel, uansett, det er håp, og vi kan ikke gi opp, og vi kommer til å fortsette å skrive om klimasaker, da spesielt Kent, selvfølgelig. Ja. Og da vil jeg avslutte med å takke alle dere som har sett på. Jeg håper dere deler sendingen, og at dere... tegner abonnement hvis dere ikke er abonnenter allerede. Jeg vil takke teknikeren vår Lars. Og tusen takk til deg, Kent, som stilte opp i dag. Takk for det, og takk til alle som ser på.